Malen er lønn, Kalle. Det er nissen. Er det nissen? Oi! Hvor var det? Er du redd? Det er nissen. Ja. Er du redd for meg? Det er nissen. Er du redd for meg? Velkommen til eventyrskogen. La meg. Det var jeg tenker meg da. Jeg er litt enig. Ja, det tar lang tid. Nå må jeg lade da. Ja, men bare vent da. Men det tar ikke lang tid. Ok. Jeg bare vil lade aldri opp. Det er ordentlig. Oi, er det prins? Hva heter det? Prinsesse på etter? Nei, det står ikke deg! Prinsesse i etter? Det er etter, jeg mener. Det er fri bokende bose. Reisen samt ikke hadde ja, hjertet på seg. Jeg må ikke si deg. Jeg må ikke si deg. Eventyr. Det er det jeg ser så ut. Og så er jeg to og to. Brr, brr, vil du gjøre det? Kanskje. Jo, sikkert. Du gjorde det. Kim var sulten. Ok. Grøt. Og grøt. Og... Det løm gavle. Hvor kniven? Den sier til meg, jeg må ikke være igjen denne. Det løm gavle, du har en syr an, vi kan jo åkle. Oi, du nå... Heng opp det. Han var høy og glad. Du har bedt de her. Ja, hva er det? Wow. Dette er ikke dere eventyr i gang. Alle er gjerne eventyr. Ja, men jeg tenker på de forskjellige navnene, men nå er det ikke navnene, kan jeg ikke... Jeg vil lese. Prinsesse Tann... Tallus? Og jeg har pannekaka. Eventyr. Pannekaka? Ja. Pannekaka er litt vekk. Kom inn kjøla hans, Grete. Åsa glasbygge. Vil du høre det på Facebook? Vi tar en lønn langt langt, nekka. Det er mye. Han har gått en kun i bæva, og sjøv mag, nekka. Hun til et år i bæva. Sjøen så jøng, nekka, har gått en kun. Du. Eller ตัว น่า กลัว นะ คะ นี่ ป่า
าเห็ดของเราอันนี้จะสถานที่เขาเดินออกกำลังกายนะคะว่าแล้วก็ลักก็แล้วก็ลากกันหัวโอ้ก็แล้วเอเกตอันนี้หมูดูหมูหมูตัวใหญ่หมูตัวใหญ่อูดอูดอูดอูดนบนบนบนบมาเจอไก่นะคะประดับไก่นะคะไก่โพสกะโพสกะช่วงนี้ช่วงฮิสเตอร์หรือเขาประดับกันประดับกันโพสกะชิลลิงฮ่าฮ่าฮ่าชิลลิงอีเอกกะโลBanket to banket, banket for apple crown. Eat apple, eat apple. Egg, egg, egg. Egg is bad. Eat apple, eat apple.God påske! God påske! God jul! God påske! God jul! Oj, är ni närlagt det här? Ni är närlagt. Jag bara skiter ut av händerna. Han bara...นี่เราก็ผ่านเอเวนทีสกูเกนมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเราก็เดินเล่นต่อนะคะเดินกลับเดินกลับมาเดินกลับนี่ไงโซลสกูเกนนี่ไงมาตรงนี้ทางเข้าหลายทางนะคะตรงจุดนี้ทงโซลสกูเกนเฟฮาดาฮาดาโยฮันเนสฮาดาคามาเต็ดบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ